morgen! Jeg og Pia har vært en tur ute, faktisk. Fordi vi har vært og låst opp jobben til Pia. I posten i dag så kom det et kort. Se, så koselig! Det er fra Gdansk. Der har mamma vært. Hun skryter veldig av Gdansk, og jeg har veldig lyst til å besøke det. Men det er da fra Kristine, som bare vil ønske oss en god sommer. Tusen takk, Kristine. Den her skal opp. Ja. Den her skal opp i gangen. Nå skal Pia gå i dusjen, og så skal jeg lage toast til frokost, og så skal jeg gå i dusjen. Jeg er veldig spent på hvordan håret mitt blir når jeg føner det selv og ikke skal slette det så mye som det her. For jeg får en sånn... Da blir det kortere enn jeg. Det blir kortere. Men jeg skal ikke få panikk, jeg skal ikke frike ut. Jeg skal bare si, ok, da er det sånn. Er i hvert fall det jeg sier til meg selv. Skulle tro vi liksom skulle gjøre noe helt annet, men ja, ja. Altså, det er bare hår det vokser ut igjen, men jeg er veldig knyttet til håret mitt. Så, men hestehalen min, faktisk, når jeg satt opp hestehalen min i går, sånn høy hestehale, så kjennes håret mitt mye tjukkere ut. Og jeg vet at det er veldig rart, for nå har jeg til og med slettet det. Men det er sånn jeg innbiller meg at det er. Vi handlet litt i Sverige i dag. Vi kjøpte et nett med avokado. De er ikke helt modne enda, men vi lar dem ligge ute, og så blir de modne etter hvert, og da kan vi kose oss. Så kjøpte Guro 2 eller 3. Er det forskjellige ting det her, Guro? Ja. Det er 2 fersken og 3 nektariner. Ok, 2 fersken og 3 nektariner. Så hadde de et tilbud, så du fikk 4 sånne her til 28 kroner, så jeg og Guro kjøpte 2 knuste naturelle og 2 pressa som blir på en måte bare da tomatsaus, og det var jo kjempebillig, spør du meg. En pose med spinat som alltid, kalkun på legg. Vi trengte mer paprikakrydder, for det har vi brukt opp. Så kjøpte vi baconost, en brie, for den var på tilbud, så kostet 39 kroner for hele den der. Jeg har kjøpt meg en pakke med knekkebrød som jeg skal ha med meg og la stå på jobben. Nutella tinn og bake oppskrifter som vi har planlagt. 2 pakker med tacolumper, moussaka, fordi at jeg har litt lyst til å spise det snart, for det er kjempelenge siden jeg har spist det. Så fant Guro de her som hun har kjøpt til meg, som jeg kan prøve, for mamma sa at de var veldig gode. Og det er sånn der som du bare kan ta i mikroen, så har du middag på 2 minutter. Kjekt når jeg skal bo alene. Så kjøpte jeg 1 lite glass med sweet and sour med ekstra ananas, for det er det beste. Og så fant jeg det her, som er sweet and sour Szechuan ekstra spicy, som kanskje ikke helt er typisk meg, men Petter har gjort at jeg er litt mer glad i sterk mat, så jeg har kjøpt den for å prøve den, for den hadde jeg ikke sett før. Sånn ferdig smeltet smør, en lett Fanta og en Sprite Zero. Lett Fanta, det er kanskje ikke det det heter. Det heter kanskje Fanta Zero her også. Eller hva heter det, Gro? Jeg vet ikke. Ja, anywho, dere vet hva jeg mener. Så det var det vi kjøpte på Max, nei, ikke Maxmat, Nordby Mat var vi på. Og det er som regel ikke så mye folk på den Nordby Mat-butikken som det er på Maxmat, så det gikk veldig bra for meg også, og det gjør det som regel. Jeg har aldri fått angstfølelsen på den Nordby-butikken, og ja, da kan dere spørre, ja, men hvorfor drar dere ikke bare dit hver gang? Fordi at jeg har nødt til å presse meg selv litt. Så man må bare, jeg må bare prøve. Guro skal ta vaska og gå flere ganger. Det gidder vi ikke. Du må gå flere ganger. Åja! Guro da, du svikter! Dere husker sikkert at jeg viste frem at jeg hadde kjøpt meg denne boka her på Fretex her for litt siden. Det er da House of Secrets av Chris Columbus, som var med på å lage første og andre Harry Potter-filmen. Så når han kom ut med bok, så leste jeg, har lest den her før, men jeg vet ikke hvor jeg har gjort av boka, jeg tror den ligger begravd i boden eller noe sånt, så når jeg fant den for 39 kroner, så kjøpte jeg den på Fretex. Men jeg har bare lest første boka, og så sjekket jeg på nettet, fordi at jeg regnet med at det i hvert fall hadde kommet ut en til, og jeg visste det at det skulle komme ut en til når jeg leste den, for da det står vel i slutten av boka et eller annet sånn vent på fortsettelsen eller noe sånt nå. Og så når jeg sjekket på nettet, så fant jeg ut at det har kommet 2 bøker til, og jeg tror at
Skal vi se. Det var litt for langt. Jeg bare lurer på om det bare er tre bøker. Om det er en trilogi. Men det var liksom... Jeg får ikke sjekke det uten å lese slutten. Det synes jeg ikke jeg skal gjøre. Skal vi se. For det her er da bok nummer to. Battle of the Beasts. Og Clash of the Worlds. Og det står her, playtime's over, let the battle begin. Alle vet jo at slaget er jo i den siste boka. Så jeg regner jo at det her er en trilogi. Men nå har jeg fått kjøpt meg i hvert fall jeg har fått kjøpt meg alle tre bøkene. Så det er bøkene jeg har tenkt å lese nå. Neste er at jeg har lyst til å lese de, og min sånn OCD-side er veldig, veldig glad for at jeg har fått kjøpt bøker med samme type cover som den jeg fant på Fretex, for ellers så tror jeg det kunne irritert meg litt. For sånn er det her i huset, liksom, at bøkene må ha samme type cover. Vi har nå nettopp vært hos Maria og spist middag og sitter og skravla. Nå er klokka faktisk 10:30 allerede, men vi har noen bursdager. Ja, ja. Du har ikke skrevet navnet ditt, men på YouTube så heter du Lillevik03. Gratulerer så mye med dagen! Gratulerer med dagen! Whoop, whoop! De så ikke min whoop. Å nei. Jeg er ikke lenger i armen. Nei, men jeg tenkte at hvis jeg står nærmere deg, så synes jeg. Så nå whooper vi på nytt. Whoop, whoop! Og så må jeg sjekke... Er det Silje og Alf Gunnar, tror du? Det høres veldig kjent ut. Skal vi se. Silje og Alf Gunnar, ja. Gratulerer så mye med dagen! Gratulerer med dagen! Woop woop! Nå fikk de ikke hver sin. Nei, vi tar Silje først. Silje, gratulerer så mye med dagen! Gratulerer med dagen! Woop woop! Og Alf Gunnar, gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Woop woop! Vi har feilet litt, fordi for noen dager siden så fikk vi en mail om en Camilla som ble 30 år 10. august. Det glemte vi helt i går. Så vi må jo bare ønske Camilla gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Whoop, whoop! We're all whooped out. Natta? Ja. Ja.